Akkurat nå holder jeg på pakke, fordi jeg skal reise i morgen til Nordkapp av alle steder. Det kommer til å bli helt episk, men det er litt stress. Jeg hater pakke. I går hadde jeg et mental breakdown. Pakking er med andre ord et litt sårt punkt. Jeg har kommet ganske godt i gang med pakkinga nå da. Jeg har så mye igjen å pakke. I tillegg så må jeg pakke sånne ting som jeg hater å pakke. For eksempel sovepose, turklær, fjellsko, ulltøy, allværs jakke. Altså det er bare helt grenseløst kjedelige ting. Jeg vil pakke fashion, jeg vil pakke mange par sneakers, jeg vil pakke alle de gøye tingene, sant? Jeg har også tatt på selvbruning. Dere ser det ikke så godt akkurat nå, men jeg kan love dere at i morgen kommer jeg til å ha helt syke sånne skjolder her. Jeg tenkte at skal man til Nord-Norge, så skal man til Nord-Norge. Jep. I dag har jeg vært på tur en uke, så ja, so far, so good. Jeg har hatt sykt mange mental breakdowns da, men herregud, det går dritbra. Livet mitt akkurat nå er en berg-og-dalbane med veldig høye topper og dype daler. Det er også sånn det er med unger. Er dere ikke enige? Ikke for å skryte, men akkurat nå er jeg i verdens nordligste by. De regner seg i hvert fall som det, tror jeg. Egentlig er ikke peiling, men samme det. Vi er i hvert fall her, nemlig Hammerfest. Jeg jobber også med veldig hyggelige folk. Altså, kollegaene mine i denne jobben er jo mer enn bare kollegaer. Fordi dette er jo en type jobb hvor du reiser hele tiden. Vi spiser sammen, vi sover sammen, vi jobber sammen, vi har fri sammen. Vi er sammen hele tiden. Vi lever i symbiose i 4 måneder. Og da tenker jeg at da er det veldig hyggelig å ha hyggelige kollegaer. Hvis dere lurer på hva de heter, så heter de Thomas, Marie og Andreas. Marie, Thomas, Andreas, hvis dere ser denne videoen, la oss ikke snakke om det. Dette er her vi bor. Vi bor liksom en uke på hvert sted. Først var vi en uke i Nordkapp, nå er vi en uke i Hammerfest, så skal vi til Alta, så skal vi til Storslett, så skal vi til Tromsø. Og så skal vi alle stedene på veien nedover til Trondheim. Akkurat nå har jeg faktisk litt fri, fordi... Så var det. Nå gikk jeg tom for ting å si, så nå ble det veldig klein stemning her. La meg bare adressere elefanten i rommet her nå. Jeg vet hva dere alle sitter og tenker på. Ja, jeg har hatt litt fravær fra YouTube igjen. Så ja, skal vi snakke om det liksom. Heldigvis har dere vært gode til å minne meg på det da. Sånn at jeg ikke skulle glemme det bort. Annika Momrak. Laster så lite opp, og da... Hva har jeg egentlig gjort de siste 6 månedene? Så ja, sånn er det. Da jeg dro til Nord-Norge, så tenkte jeg sånn, håper jeg kanskje får muligheten til å se et reinsdyr en eller annen gang i løpet av disse 4 månedene. Det hadde vært så stas.
Og så kommer jeg hit, og så er det jo reinsdyr fuckings overalt. Det er jo som sauer i Telemark, liksom. Ikke for å skryte. Det er også en annen ting vi må snakke om. Jeg har nemlig gjort noe. Jeg har kjøpt en drone. Jep, dette er ferdig med å bli en sånn YouTube-kanal. Og det er ingenting dere kan gjøre for å stoppe meg.